sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og det her er Girl Talk. I dag så skal vi snakke om tema pupper. Mer bestemt brystreduksjonsoperasjonen som både jeg og Pia har tatt tidligere. Ja. Pia, jeg har egentlig alltid hatt ganske store pupper. Mm-hmm. Helt fra de liksom begynte å vokse, så har de på en måte skutt fart, og der bare fortsatte dem. Ja. Det er helt greit, store pupper kan være fint, og, men store pupper kan også være en plage for de som har store pupper. Vi sleit med vondt i skuldre, vondt i ryggen, vondt i nakken, fordi vekta foran blir så tung. Du sliter med å finne klær som passer, BH-er som passer, og det er veldig ubehagelig. Mm. Selvfølgelig igjen, det her er veldig individuelt. For meg og Guro så har det alltid vært mer en byrde enn noe annet. Spesielt for meg. Jeg har aldri likt det. Og var vel egentlig den av oss som gledet seg mest til brystreduksjonen. Det var egentlig meningen at vi skulle bli operert på samtidig, men så første operasjonen vår ble utsatt. Så vi fikk hver vår dato. Jeg var først ut. Jeg husker ikke om det var tilfeldig, eller om vi bestemte at jeg skulle få lov til å opereres først. Så vidt jeg husker, så tror jeg det var det at vi bestemte at det var du som skulle ut først i... Jeg også synes det på en måte høres riktig ut. Ja. Så jeg ble operert i oktober 2003. Jeg ble operert på Ringvoll-klinikken, som da lå i Våler. Og veldig fint sted, veldig hyggelig lege og sånne ting. Jeg husker jeg var kjempenervøs. Det var første gangen jeg skulle bli lagt i narkose. Jeg hadde aldri gjort noe sånt før. Og jeg husker bare at jeg var kjempenervøs, og når jeg blir nervøs så blir jeg veldig stille. Guro, mamma og Helene var med meg ut, for de skulle holde meg med selskap til jeg skulle inn og bli operert, og så var det vel egentlig meningen at de skulle vente til jeg ble ferdig også. Men det er en operasjon som fort tar litt timer. Jeg husker det at dette var en veldig liten klinikk. Det var før det lå på et sykehus, så det var på en måte veldig lite der, så jeg ble tatt med inn, og så skiftet jeg. Og så ble jeg tatt med inn på operasjonssalen, og jeg husker det at jeg var så sykt nervøs. Og for meg, jeg nevnte det at jeg blir stille, det er sånn når jeg sitter og venter ting, når ting skal skje som jeg er nervøs for, da blir jeg skravlete. Så jeg husker at jeg la meg ned på operasjonsbordet, og jeg husker at jeg skravlet høl i huet på dem. Jeg husker at munnen min bare gikk og gikk og gikk, og jeg husker at jeg snakket om Eirik som gikk i klassen din, for jeg synes han var så søt, og han fortalte jeg alle om. Jeg husker det at han som skulle sette veneflon, er det det heter, han måtte stikke et par ganger, for at han traff ikke riktig første gangen. Så jeg husker at han stakk meg to ganger i den ene armen, en gang i den andre armen, før jeg endte opp med å ha han i hånda. For de prøvde å sette den her først. Så jeg husker på en måte at jeg liker egentlig ikke nåler heller, så jeg var litt sånn, ja, virkelig, vi skal gjøre dette her nå, liksom. Etter at den ble satt, så husker jeg absolutt ingenting før mamma. Det første jeg husker er på en måte stemmen til mamma som trenger igjennom bare svart. Og jeg husker at hun sa liksom, Pia, nå må du puste. For jeg hadde blitt veldig anspent når jeg våkna, så jeg, om det var det at jeg ikke helt skjønte hva som foregikk, eller hva det var for noe. Alle reagerer på narkose forskjellig. Mm-hmm. Guro og jeg for eksempel har to veldig forskjellige opplevelser med narkose. Så det er veldig individuelt, så det er ikke noe som sier at noen kommer til å ha det sånn som jeg hadde. Jeg var veldig forvirret, jeg var veldig... Jeg skjønte ikke, jeg var full, rett og slett. Pia oppførte seg veldig sånn, akkurat som hun skulle vært drita. Ja. Men igjen, det er veldig individuelt, for jeg gjør ikke det når jeg kommer ut. Guro var liksom, Guro var liksom sånn, og så bare, ja, skal vi liksom. Altså, jeg følte meg klar til å reise meg opp og gå hjem med en gang jeg våkna og slo opp øya. Ja, det hadde ikke jeg klart, for å si det sånn. Men i motsetning til Pia, så husker jeg veldig lite av, jeg husker ikke operasjonssalen engang. Jeg husker ikke om jeg gikk inn selv, jeg husker ikke om jeg ble trillet inn. Det jeg husker fra liksom før operasjonen, for jeg ble operert på Askim sykehus. Så det kan være at det er det som er forskjell nå. Det kan være også det at vi fikk forskjellige narkoser. Ja, fordi at det er ikke sikkert det var på en måte blandet likt, eller hva man skal kalle det. Så jeg husker bare at jeg hadde verdens kjekkeste lege.
Og han drev og tegna og løfta på pupper, og jeg liksom konsentrerte meg veldig om gardinene, for å si sånn. Ja. Og det er egentlig det siste jeg husker av før operasjonen, er liksom det at han står og tegner og forklarer hva det er han skal gjøre. Jeg husker ikke operasjonssalen eller noen ting, og da det neste jeg husker er at jeg våkner opp og slår opp øya i senga og må skikkelig tisse. Og jeg hadde tydeligvis vært på do før jeg, på en måte det jeg husker som å våkne. Da hadde jeg tydeligvis allerede vært på do. Da hadde jeg tatt 3 mannlige sykepleiere og fått meg inn på doen. Null hukommelse for det. En annen ting man bør huske på er at det her som sagt var i 2003. Ja. Så jeg ble vel i 2003. Desember 2003 var det. Så tingen er det at ting har forandret seg, helt sikkert. Ja, altså ting har sikkert forandret seg veldig, så rutiner og sånt som vi måtte gjennom er sikkert noe helt annet enn det vi må i dag. Jeg vet det at når vi skulle opereres, så måtte vi veie under 80 kilo. Mm. Litt på grunn av narkosen, men også fordi at du må på en måte ha, du må vite hvor mye de skal ta og sånne ting da. Ja. Eller hvor mye de skal fjerne. Det de gjorde med oss da, jeg regner, for vi har vel like arre der, har vi ikke det? Jo. Ja, det de gjør er jo, og nå blir det litt grafisk, folkens, hvis dere er litt sånn i på sånne ting, så mute eller gå ut av videoen. Men det de gjør er at de skjærer et snitt rundt brystvorta og ned, altså rundt brystvorta, altså ned under putten, og så hele langt sånn. Ja. Og så liksom bretter de opp, tar bort det de skal, og så legger de igjen, og så lager de, for hos meg og hos deg egentlig, så gjorde de brystvorta mye mindre. Mm. Og så da får du liksom arr da rundt brystvorta, og så liksom fra brystvorta ned under puppen, og så langs under hele puppen, og det er sånn arr som ikke syns, altså mitt, nå ser dere jo ikke, men mitt går liksom, det slutter vel cirka sånn rett under armen, tenker jeg, ja. Og går da liksom til sånn midt mellom puppene. Men det er ikke noe arr jeg tenker på at jeg har, ikke for det syns veldig lite. Ja. En annen ting er at jeg hadde innvendig sting, så jeg måtte ikke ta og fjerne noen sting når healing-prosessen var over. Guro måtte fjerne rundt brystvorta. Ja, jeg hadde innvendig sting på puppen generelt, og så hadde jeg da utvendig sting på rundt brystvorta, som måtte fjernes. Ja. Når du skal dra fra sykehuset, så må du ha med deg en sånn veldig hold push-up BH-ting, som du må gå med. Du måtte gå med den støtte-BH-en ganske lenge, jeg husker ikke helt nøyaktig, men det var vel en måned til 6 uker, tror jeg, hvis ikke det var 2 måneder. Vi måtte holde oss hjemme fra skolen i 2 uker etterpå, for da skulle du ikke løfte armen høyere enn puppehøyde, for å kalle det det da. Noe som er tungvint, folkens, herregud! Altså for å si sånn, du tenker ikke noe over det da, fordi at du har vondt. Altså det er ikke sånn, oh my god, liksom sånn vondt. Det er stramming, det er akkurat som noen har tatt teip og teipet rundt på en måte brystkassa di, alt for stramt. Mm. Det er den beste måten jeg klarer å forklare det på. Det er et press, liksom. Men du må holde deg hjemme i 14 dager. Du får ikke lov til å løfte tungt på hvert fall en 2 måneder, tror jeg. Ja. Så når vi var på en måte over den 2 ukers perioden og begynte på skolen igjen, så fikk vi ikke lov til å bære vår egen ransel eller veske eller hva det var vi hadde med vårs. Så jeg var veldig avhengig av at jeg måtte alltid ha en sammen med meg som kunne bære ranselen min. Og det gikk helt greit i de timene jeg hadde sammen med Guro eller bestevenninna mi Kristine. Det var litt flaut når jeg måtte spørre andre i klassen om de var sånn jeg kunne bære ranselen min, for jeg sa ikke hvordan operasjonen jeg hadde, men jeg sa bare jeg er operert, jeg får ikke lov til å løfte, kan du være sånn jeg bærer den her til neste time? Jeg fikk aldri nei da, det skal sies, men det var litt flaut. Jeg synes ikke det var flaut, det var bare mer tungvint, for jeg ville så gjerne bære selv. Jeg hadde jo også en episode dagen jeg kom hjem fra sykehuset, så hadde jeg en episode hvor jeg holdt på å svime her på badet. For det var når vi skulle gå og legge oss, så sto jeg og pusset tenner, og så husker jeg bare det at, altså jeg husker bare jeg så meg selv i speilet, og så bare var det akkurat som alt ble sånn bølger, og så husker jeg at jeg sa mamma, og så holdt jeg på å gå i gulvet. Men mamma sto ved siden av meg, så hun fikk tatt meg imot, og det var ikke det at jeg svima, men det var bare liksom sånn, whoops, nesten så jeg gikk smalt i gulvet. Jeg måtte tilbake på Ringvoldklinikken dagen etter operasjonen min, for jeg hadde blødd en del, så de måtte bare sjekke at ikke noe hadde gått opp, for jeg blødde veldig mye gjennom plasterne den første natta, men det var ikke noe farlig, og jeg måtte ikke sy noe ekstra eller noen ting, det var på en måte bare, det er et operasjonssår, ja. Det blør.
Vi kan jo snakke litt, altså for hos meg da, så tok de 2 kilo fra det ene brystet og 2,2 fra det andre. Hos meg så tror jeg de tok 1,8 på det ene og 2 på det andre. Ja, så det var en del som ble fjernet. Mm. Og det merker man jo selvfølgelig når man er vant til å ha storpupper, og så kommer man hjem og så er det, jeg følte at det ikke var noen ting igjen. Jeg var veldig fornøyd, helt til hevelsen begynte å gå ned, og jeg skjønte at de absolutt ikke hadde tatt nok. Jeg synes fortsatt at jeg hadde for store, og jeg var tilbake på konsultasjon, jeg tror det var etter 6 måneder, så var jeg tilbake på konsultasjon der jeg sa på en måte at jeg synes ikke det hadde blitt tatt nok. Det var også en relativt merkbar forskjell på størrelsen. Ingen har helt like pupper, men dette var på en måte såpass merkbart at til og med legen sa, oi, her er det liksom, her er det litt forskjell. Så planen min var alltid å ta en ny igjen. Planen min er fortsatt å ta en ny igjen. Nå har jeg gått opp ganske mye siden den gang, så puppene mine har blitt enda større. Så drømmen min er jo på en måte å få tatt en brystreduksjon til. Det er jo det håpet at gastric sleeven skal hjelpe til, sånn at jeg kan komme meg ned i en vekt der jeg kan ta en brystreduksjon. Det kan hende jeg er såpass heldig at det at jeg går ned i vekt hjelper, og at jeg slipper. Men det er på en måte det som er planen min, er å ta en til, for jeg er absolutt ikke fornøyd, og det er vondt i rygg, og vondt i nakke og skuldre, og de er bare i veien, rett og slett. Jeg vil gjerne ha noe igjen, men betydelig mindre. Som sagt, det her er våre erfaringer. Det er ingenting som sier at det her er sånn lenger. Det er 13 år siden vi gjorde det. Sånn at vi må bare... Det her var vår opplevelse, vår ja. Historie. Men har dere spørsmål om operasjonen, eller hvordan ting var i ettertid, eller forkant, eller noe sånt, så legg igjen en kommentar, så svarer ja. Vi mer enn gjerne. Kanskje vi til og med kan lage en del 2 av den her, hvis det er det at vi kommer på at vi har glemt å si masse. Mm-hmm. Så legg igjen kommentar og spørsmål, så svarer vi mer enn gjerne. Legg igjen en kommentar med andre forslag til temaer dere har lyst til å se Girl Talk om, så filmer vi mer enn gjerne det. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!